Minimalen starta så å si umiddelbart etter at Grimstad-festivalen, som først holdt på i Røros, og så var i Trondheim, flytta sørover. Og da var det Trøndersk Filmforum og lokale krefter som satte i gang en uavhengig kortfilmfestival her i Trondheim. Og det her er sjuende gangen at Minimalen blir arrangert i Trondheim. Og begynner å bli, om ikke like viktig som Grimstad, så i hvert fall i publikumsbesøk like stor. Is so great that the very life in me has drained away and sickness has overcome me. I long to find some means of reversing the passage of time and undo that decision that has cost me so dearly. Det hadde en sterk tradisjon med kortfilm i Skandinavia, og det er absolutt et behov for å vise den. Det er jo stort sett det filmskapere starter med. Og det er ikke alle som er like heldige å få alle sine som forfilmer på kino, og da mener jeg det er absolutt et behov for å vise det. Vi begynner på fredagen. Åpningen starter klokka 5, og umiddelbart deretter så er det 100-årsjubileumet som settes i fokus. Vi starter med en 3-timers bolk med 100-års fiksjon. Deretter så er det 100-år animasjon, og helt til slutt på kvelden så er det kremen av ny internasjonal kortfilm. Deadsy was little, he liked, didn't do nothing big, he didn't do nothing all little hookie pooky Deadsy bye-byes like he'd do a cockroach or a fly, he didn't do nothing big. He worked his way up, though, after a while, he'd kill a mouse, oh yes, my, he liked that, he liked killing mouses next, he'd done a rat, or maybe it was a cat, I don't know, really. He liked that, you know, it gives him like a, you know it, like, gives him a, big rush or so good what I'm saying. Lørdagen starter med ny lokal- og skoleproduksjoner, det vil si lokal er et begrep man strekkes, det er alltid fra ja, produksjonsmiljøet fra Møre, Volda, Oslo og Trondheim, samt fra universitetet og KIT. Deretter så kommer det nytt av året en bolk med American Independence, altså uavhengige kortfilmproduksjoner fra statene. Deretter kommer Jan Knudsen, og han skal vise tre filmer, blant annet den som vann Gullstolen i Grimstad i fjor, Publicity, og foredrag. Så blir det en kort pause, og vi følger etter dem med klassikere og ny internasjonal og vorspielfilm før festen begynner. Da. Og festen den skal være på X, tidligere puben på Samfunnet. Med kort konkurranse og utdeling av førsteprisen, den gyllene saks. Deretter blir konsert og party. Søndagen starter klokka 11 med Barnimal, en barnekortfilmpakke, og deretter blir det ny norsk, kremen fra Grimstad blant annet, og pluss en del godbiter i tillegg. Deretter så blir det ny internasjonal, og slutter av med den siste delen av American Independence. Enough's enough, is it? Me and my family, we're all on holiday soon.
And we've all got to be getting off soon. You can take whatever you want, but just leave us alone. Og i motsetning til det folk tror, du trenger ikke å være medlem av filmklubben Cinemateket for å komme, og det blir heller ikke noen rabatter i forhold til det. Oppfordrer alle sammen til å ta en tur på kinosenteret fra 17. til 19. mars. Økonomisk så gikk vi overskudd. En liten økning faktisk i besøket fra i fjor også. I fjor så var det en 700, hvis du fordeler det, det kommer litt an på hvordan du regner det her, men la oss si på dagskort så var det en 700 i fjor, og i år en 750. Og i tillegg da, så var det jo rekordoppslutning på festen. Det ble nesten litt for mye av det gode. Så både økonomisk og besøksmessig så er vi fornøyd. Så kort konkurransen, den var vi ikke helt fornøyd med i år, så hvis vi skal fortsette med det, og det gjør vi, så vil vi endre litt på det konseptet. Blant annet på grunn av visningsforholdene og tekniske avviklinger, og det var såpass på kanten at den som har sendt inn bidraget fortjener å få litt bedre enn det der. Så til neste år så antar jeg at vi separerer den delen ut fra festen og kjører det på kinosalen. Og likeså med litt mer kontroll på stemmegivningen. Det er jo enkelte som kjører kompisløp der, og sånn er verden. Flest kompiser hadde Hans Christian Gilje. Moving On ble publikumsvinner. Moving on. Moving on.